setningene, og konjugat-setninger. La oss se på tre spesialtilfeller av den generelle kvadratsetningen. Den har spesialtilfellene kvadratsetningene som er to stykker av, og konjugatsetningene. Vi skal gi her en oversikt over disse tre spesialtilfellene. Og det vi skal se er at det er repetert bruk av den distributive lov som gjør at vi kommer frem til disse spesialtilfellene. Så hvorfor trenger vi disse tre setningene? Det skal vi også se litt på. Hvordan skal vi regne ut 2x pluss 3 oppøyd i andre? Og 2x minus 3 oppøyd i andre? Og miksen av dem 2x pluss 3 ganger 2x minus 3? Kvadratsetningene og konjugatsetningene gir oss svar på de spørsmålene. Legg merke til at vi har pluss i den første, minus i den andre, og en miks av pluss og minus i den siste. Så legg merke til det systemet når vi skal se litt nærmere på disse tre spesialtilfellene. Så vi har den generelle kvadratsetningen øverst til høyre her oppe, som vi legger for at vi kan ha den i minnet mens vi ser på 1, første kvadratsetning, som ser sånn ut, a pluss b oppe i de andre, så andre kvadratsetning som er altså a minus b oppe i de andre, og a pluss b ganger a minus b. Den første kalles da første kvadratsetning, andre kvadratsetning, konjugatsetninger, men av og til så kalles den også for tredje kvadratsetning. Legg merke til systemet. Pluss på den første, da har vi også pluss der nå, i det midterste leddet. Når vi har minus der, så har vi også minus i det midterste leddet. Og vi har noe som heter kryssledd. Dette er kryssleddet, fordi vi har en miks mellom A og B, så det er en kryssning mellom A og B. Vi har også et kryssledd i andre kvadratsetning, men i det tredje kvadratsetningen, eller også kalt konjugatsetningen, så mangler vi et sånt kryssledd. Så prøv å lage noen sånne huskeregler, slik at dere husker på disse tre, for disse her er setninger som vi ofte skal bruke. La oss prøve å gjøre et bevis av konjugatsetningen. Vi tar bare den siste av dem, og ingen av de andre. Da skriver vi ned først konjugatsetningen, slik at vi har noe å se på. Det er dette vi skal bevise. Så det vi har da er en venstre side, og vi har en høyre side. Så det vi nå skal gjøre er å starte på venstre side, og komme frem til etter litt regning, høyre side. Så vi har da den generelle kvadratsetning, den skriver vi opp øverst til høyre her, så vi ser. Og da ser vi at det vi skal starte med i vårt tilfelle er a pluss b, a minus b. For det er det vi skal bevise, det er det som er venstre side vår, ser vi. Ok? Hvis vi nå sammenligner med den generelle, så ser vi at i vårt tilfelle så er C lik A. Og hvis vi sammenligner med den generelle, så ser vi at i vårt tilfelle så er David lik minus Bjørnar. Og når vi bruker da den generelle konjugatsetningen, generelle kvadratsetningen, så får vi A ganger A i den første, fordi at AC blir dette når C er A i vårt tilfelle. Så får vi minus AB. Ja, hvorfor får vi det? Jo, fordi at AD er det samme som minus AB i vårt tilfelle, når C lik A og D lik minus B. Så får vi pluss AB. Ja, hvorfor får vi det? Jo, for BC i vårt tilfelle er AB med vår C og vår D, sånn som vi har i midten. Og til slutt, hvorfor får vi da minus B ganger B? Jo, fordi at B ganger D er dette, når vi har David lik minus B. Ok, og da legg merke til de ledda i midten der. Minus AB og pluss AB. Se hva vi kan gjøre med dem. Jo, den der minus AB kan jo strykes mot pluss AB. For har vi minus noe pluss noe, så er det lik 0. Minus 7 pluss 7 er 0. Det er like stort begge deler, men med motsatt fortegn, da kansellerer dem, da stryker vi dem. Så det er i kryssleddet, der vi har krysset mellom A og B, det blir borte. Det forsvinner, det kansellerer. Og det er forklaringen på hvorfor konjugatsetningen ikke har det kryssleddet. Det mangler det kryssleddet,
slik som vi nevnte tidligere. Med andre ord, vi står igjen bare med det første og siste leddet, A i andre, B i andre. Som er altså, vi startet med venstre sida, fikk høyre sida, og det fullfører beviset. Så et eksempel på første kvadratsetning. Vi skal ta da 2x pluss 3 opphøyd i andre. Og da skriver vi opp første kvadratsetningen her, så vi har noe å se på. Og da ser vi at i vårt tilfelle så har vi a lik 2x, og vi har b lik 3. Hvis vi sammenligner det uttrykket vi skal regne ut, og det som vi har på den generelle, på den første kvadratsetningen her, med den brune bakgrunnen, så ser vi at a lik 2x og b lik 3. Så derfor så blir det første a i andre, så blir det da 2x i andre, fordi at den a-en der er i vårt tilfelle da 2x i andre. Så blir neste ledd 2 ganger 2x ganger 3. Hvorfor det? Hvorfor det, kan du spørre? Jo, for den første toeren der, det er den toeren som står foran AB. Den neste er a-en, men i vårt tilfelle er jo a lik 2x. Og den siste er b. Ja, men vår b er jo lik 3. Og så har vi pluss 3 i andre. Ja, hvorfor har vi det? Jo, det er fordi at da har vi vår b lik 3, så da blir det b i 3 i andre. Så sammenslår vi dette der, så 4x i andre, 2x i andre i 2x opphøyd i andre med parentes er 4x i andre. Der er den delen som gjør feil. Husk på at også den toeren foran x-en skal opphøydes i andre. Så får vi 2 ganger 2 ganger 3 er jo 12, og så x-en er der. Og 3 i andre er jo 9. Ok, da er vi ferdig. Så la oss ta et eksempel på andre kvadratsetning. Det er altså 2x minus 3 i andre, så det er minus der nå sammenlignet med i sted. Da får vi dette som svar. Ok, det gikk litt fort. Og da får vi også dette som svar til slutt når vi samler det akkurat sånn som i sted. Så jeg har ikke tenkt å gå gjennom detaljene der. For hva er forskjellen? Jo, det var eneste forskjellen var at vi hadde minus der. Ja, men da får vi også en minus der i kryssleddet. For her har vi et kryssledd. Og vi får altså en minus der da. Men de andre, 4x i andre, og pluss 9, de er det samme som før. Så det er bare kryssleddet som endrer fortegn. Så da ser du hvor nær knyttet første og andre kvadratsetning er. De skiller seg bare på et fortegn. Og da er det bare kryssleddet som blir påvirket. La oss nå se igjen på andre kvadratsetning, men denne gangen se baklengs. Og jeg skrev opp andre kvadratsetning helt øverst i sliden her, i den brune boksen, for at vi skal ha setninger å stirre på mens vi tar utgangspunkt i resultatet fra forrige slide. Og resultatet fra forrige slide var 4x i andre minus 12x pluss 9, og vi skal prøve å skrive den om, som sagt, andre veien. Så det første vi observerer er det at det første leddet her er 2x parentes opphøyd i andre, fordi at 4x i andre er det samme som dette. Så blir det neste leddet følgende, minus 2 ganger 2x ganger 3, fordi at 12x kan splittes opp som det her, 2 ganger 2x ganger 3, pluss 3 i andre, fordi at 9 er det samme som 3 i andre. Grunnen til at vi gjør dette her, og skriver opp på denne måten, er at nå kan vi enklere identifisere hva a og b er, og i vårt tilfelle så ser vi nå at a er 2x, og b er 3. Fordi at vi har skrevet på formen på den brune her oppe, fordi at vi har skrevet på denne formen. Og da identifiserer vi vår a og vår b, og vi har skrevet på den høyre siden her. Men da vet vi at vi kan skrive det på formen a minus b, altså vi kan skrive det på denne formen, a minus b oppe i de andre, og med vår a og vår b, så får vi da a minus b oppe i de andre, eller da 2x minus 3 oppe i de andre. Altså, konklusjon. Kvadratsetningene og konjugatsetningene, den kan vi gå baklengs med. Det er nyttig å kunne det både den ene og den andre veien. Baklengs er litt vanskeligere, og baklengs det er altså en treningssak. Så vi skal trene oss på det i litt enkle tilfeller, men med litt erfaring så ser vi mer og mer hvordan systemet fungerer. La oss ta atter et eksempel på der vi kombinerer andre kvadratsetning og konjugatsetninger.
Vi skal regne ut dette uttrykket som ser veldig komplisert ut, og skrive det enklere, mer kompakt, og prøve å fjerne parentesene. Det er en typisk oppgave vi skal gjøre, og som vi kommer bort til i mange praktiske tilfeller. La oss først observere at denne gjenkjenner vi, og det er mye gjenkjenning her nå, som andre kvadratsetning. Og denne her gjenkjenner vi som konjugatsetninga. Og her ligger treninga at vi må bruke litt og stirre metoden for å gjenkjenne dem og se formen på dem på noe som kan være en av de tre spesialtilfellene. Da ser vi at andre kvadratsetning er den her, altså den røde her nå er den andre kvadratsetninga, og detaljene her vil ikke gå inn på noe, det var akkurat sånn som det var for to slider siden. Så blir det den der, neste ledd, det er minus som vi skal trekke fra, det er jo det blå, som er da konjugatsetninga, og den løser vi også på tilsvarende måte. Og da får vi dette her. Oi, det gikk litt fort. Hva som har skjedd nå? Jo, det første leddet her, 3x i andre, er jo samme som 9x i andre når vi løser opp parentesen. Så tar vi dette uttrykket. Ja, men det er jo samme som 6xy når vi samler dem, for det er 2 ganger 3 er 6. Og y andre, og her nå, den bare har vi med, for den kan vi ikke gjøre noe mer kompakt, den kan vi ikke gjøre enklere, men vi må likevel ha den med i regnskapet. Så er det den der, 2x i andre, med parentesen der, blir jo 4x i andre. Og parentes 3y i andre blir jo 9y i andre når vi løser opp parentesen. Men hva så med fortegnene? Jo, det fortegnet der er jo den minusen der nå. Mens denne minusen og denne minusen gir det samme minus ganger minus, så det blir pluss 9y i andre. Og der er det mange som gjør feil. Så den pluss 9y i andre der, det er fordi at vi i den midterste rektangulære boksen har et minusfortegn helt foran. Og da er det minus ganger minus blir pluss. Igjen, fortegnsreglene. Og dette var et godt eksempel, så prøv å reprodusere det her og se og forsikre dere om at dere har forstått dette. Konklusjon. Kvadratsetningen og konjugatsetningen stammer fra den generelle kvadratsetningen. Det er altså tre spesialtilfeller som stammer fra den generelle kvadratsetningen, som vi er veldig nyttig og som vi skal prøve nå å lære utenat, som er første kvadratsetning, som hadde en pluss i seg. Andre kvadratsetning, som hadde en minus i seg. Og konjugatsetninga, som hadde en mix mellom pluss og minus. Så kvadratsetninga og konjugatsetninga, de brukes veldig ofte, så prøv å kunne dem. Det kan være lurt å huske det i hodet, for da går ting fortere, selv om du ikke må huske ting i matte, så kan det være lurt å huske akkurat dem. Det forenkler en del uttrykk. Og det er nyttig å kunne både fremlengs og baklengs.